når vi på sjøen, så det jo selvfølgelig det viktigste sikkerhetsutstyret, at det i orden. Vest trenger vi nesten ikke nevne, for det jo obligatorisk. Dødmannssnor også en viktig greie. De fleste, 9 av 10 båtførere, tar den rundt armen sånn og kjører. Jeg anbefaler å ta den rundt beinet i stedet. Sånn, for da har man hendene fri og ikke kommer borti når du driver og tar på gassen og rattet om hverandre. Så det mye enklere kjøreområde. Ellers er det jo gjerne solbriller, det jo bra å ha, eller slalombriller hvis du kjører litt fortere. Fordi at litt sjøsprøyt, sol, det skinner i sjøen, og det kan begrense selvfølgelig synen ditt og sikkerheten ombord. Da. Så viktig med bra briller.